Som maskinførerlærling så sitter og kjører maskin. Veksler mellom dumper og gravemaskin og bulldozer første året. Andre året får du velge litt mer sjøl året du vil kjøre. Jeg valgte veganlegg fordi at det er en variert arbeidshverdag. Jeg liker å jobbe ute. Du møter masse forskjellige folk. Du fer rundt og er med noen en dag, noen andre en annen dag, og du gjør mye forskjellig hele tiden. At det ble tunnel var litt tilfeldig. Jeg har alltid visst at det var sprenging jeg skulle drive med. Og jeg følte kanskje at over bakken var litt, eller de aller fleste skulle velge det da, så de ville velge noe annet. Og da ble det jo tunnel da. Ja, det er jo en bratt læringskurve da. Fra du kommer her, og så skjønner du egentlig ikke en dritt, og så ja, du skjønner fort hva som skjer da, og blir veldig raskt innlemmet i drifta her. Min oppgave det er å bære grus og bunnlade og legge ut dynamitt og tennere og bli med å lade hele salva. Oppfølgingen av å tære, det er helt optimalt. Det kunne ikke blitt bedre. Og du føler hele tiden at du alltid har noen å gå til. Jeg er i hvert fall aldri redd for å ringe noen. Da jeg jobber på anlegg og blir vekker, og synes det er veldig fint. Det er trivelige folk. Det blir som en andre familie. Det er lov å drite seg ut, og en har det kjekt når en er i lag. Det er jo lange arbeidsdager, men alt er tilrettelagt. Du får mat, alt sammen blir servert til deg. Ja, det sosiale er egentlig veldig fint. Morgenskaffen så er det jo fliring, og alle synes det er gøy alt med. Stortrives. Bare snille folk og gode kollegaer. Så det er jo veldig artig å få komme hit og være på så store prosjekter. Der er så mye maskiner og så mye folk i sving hele tiden. Så det er enormt kult. Akkurat nå så jobber jeg i den tunnelen her. Vi er cirka litt over 2 kilometer inn nå. Jeg er med og lader og har begynt å pigge litt og renske stuffen. Og så er det utlasting og utkjøring av stein. Og alt sånt forebyggende og sikkerhet i tunnelen, for at vi skal kunne jobbe. Nå har jeg lært veldig mye gjennom armering, lese tegninger, være på BIM-kiosken nå, det har jeg aldri vært en del av. Også ja, alt av forstand, selvfølgelig. Det er masse, masse nytt. Som veganleggsarbeider så legger vi for det meste røyr, vi setter komma, med på avretting, og litt generelt da, så er jeg innunder bakken. Du blir sett for den du er, og du får arbeidsoppgaver som tilpasser deg og ditt nivå. For min del, som er lærling i veganlegg, så har jeg med meg en fast fadder, som jeg er med hver eneste dag. Vi jobber i lag hele tiden, og jeg er med og ser på hva han gjør, og vi utfører arbeidsoppgaven i lag. Vi stresser meg ikke når jeg skal holde på med noe. Jeg er ikke redd for å spørre hvis det er noen spørsmål eller noe på oss. Jeg ville jo anbefalt maskinførerlæring at her uten tvil. Det er jo, du kommer til et stort firma og du blir velkommen med åpne armer. Så blir du omtrent satt i en spredt ny maskin med, fra dag 1. Jeg vil absolutt anbefale å enten være lærling i her eller generelt jobber. Det er mye flinke folk, god kunnskap. Bra sosialt, og det er en utrolig fin læreplass. Bare å søke vei anbefales. Det går kjempe til å angre. Vi blir jo påstått å være litt sære, da. Men jeg synes det er kjempemiljø.